Wow. Her ser vi det med en gang. Vi er på vei ned i magasinet på Nasjonalbiblioteket for å hente ut noen brev skrevet fra Marie Curie til Ellen Gleditsch. Hun var norsk kjemiker som flere anledninger jobbet med Marie Curie i Paris. Hun var jo født i Polen akkurat som jeg var. Hun vet livet sitt og offret for så vidt det for forskningen. Hun døde jo faktisk av leukemi, og det er antagelig knyttet til den strålingen som hun ble utsatt for i jobben hennes i laboratoriet. Jeg ringer direktoratet for strålevern og atomsikkerhet. Ja, hallo, det er Anders. Det er Mona fra Nasjonalbiblioteket som ringer angående disse Marie Curie-brevene. Vi lurer litt på om de fortsatt kan være radioaktive. Ja. Hvis de har vært eid av Marie Curie og hun har hatt dem på laboratoriet sitt, så kan de sikkert det. Burde vi faktisk være forsiktige når vi skal hente ut de brevene? Det er sikkert ikke så dumt å ha på seg handsker og sånt for å ikke få det på fingrene. Mm. Det hadde vært artig å prøve å måle på. De har diverse utstyr til den type målinger, så det er ikke noe problem. Da kommer vi bortover til dere sånn to tider. Ja, flott. Passer veldig bra. Ja, da har vi øverst her et av de første brevene fra Curie til Gleditsch, 1907. Det blir jo spennende å se om det slår ut noe på det nå. Yes. Ja. Her både hører vi det på alarmen, og vi ser det også på displayet her, at her kan vi helt klart se at det sendes ut både alfastråling og betastråling, som betyr at det er radioaktiv forurensning på dette brevet, som stammer fra den tiden, helt i starten av radioaktivitetens barndom, får vi si da, eller i hvert fall oppdagelsen av det. Hvordan burde vi oppbevare disse brevene, eller håndtere de når vi skal jobbe med de? Så lenge dere bare ser på dette innimellom og behandler det sånn som dere gjør nå med handsker og sånt, så er det helt i orden. Det er ikke veldig høyt, men det som er spennende er jo at vi faktisk kan måle radioaktivitet som Madame Curie har prosessert frem over 100 år etterpå. Dette brevet kommer jo da til å fortsette å være radioaktivt i mange tusen år. Så mange tusen år fremover så vil du kunne måle radioaktivitet i dette brevet.